Heien Askan skulle fyrir fyrste fer standa 8 fyrir Ebestreim, medan Leisjebarn Eilabø var viatur etter stuttan stegg. Langt i øre minuttet kom Haaland. K.I. Verjan fer ikkje bolten borstor. Arbjørn Hansen stutar til Søren Ankel, og ved vinstra beinen legger han Ebestreim med 8-1-0. Hans Paulus Samuelsen vi enda vanda Mikkel Hotna. Daniel Davison stutar inn 4-8, og Arbjørn Hansen saksar hekneslig i nete 2-0. Gottmund Nilsen brøyder i jøkken i høyre. Arbjørn røyner seg, men bolten kommer ut til Hans Paula som skårer til 3-0. Langt etter at 8 minutter var det lagt der, var støvan 4-0. Hans Paula til Søren, Alex dos Santos og Barry Olsen spiller vel sammen, og så kan Alex dos Santos sette bolten i åpna målen. 4-0 eisen i halvlagsstøvan. Ta i 17 i halvlager var holdrunden kom enn et mål. Leif Niklasen, Hans Paulus Samuelsen, Brian Olsen og Arbjørn Hansen eier lot i oppspillen. Søren Ankel fer i toren og skårer trygt. Hans Paulus sender en lenkabolt til Arbjørn. Han finner Leif Niklasen som slipper fram vid einom og lankar bolten i målen. Ta tøyen å være færre, slipper Søren Ankel å lette inn 4 i vinstron, og Arbjørn Hansen skårer i stuttar i fjærstøvån. Endalige urslitet såstad 6-0 til Ebestreim. Ein sann eimodging av unga K.I.Linnon. Og i Gøte tok hun nå klagt å steipavinnerne og imot i oppflyttaren av Arjun. Talan gjørdes om man ser at tatt av døst vi favomman må lagon. Det å steipavinnerne som får holde bant for holdeig. Finnur Justinesen hever ikke vært til å stekke i år. Han har tutsjen av mål og Vojtjinger 8-1-0. Og i 17. holdeig kom Mara Fero Abel igjen. Sjøntur Sikursson som atterlagt i apetrøtsene var vidt til å få Mara tingt i Alube til Arjamanon. Vojtjinger kunne eisen haft økt om lastene via Sintumara og Nevlagan. Men det kom ikke flere mål ved Sarpegjerre. Hervig vinner Vojtjinger 1-0. Urstøkan til Heim og Bavon Linnon som hittest av Svenkaskare hever vært ekvile misjon sørste nekve omførende. Torskjell var på 8 greier favoritter fra man undan. Og til Heite livet har opp til beina veien. Spalt i 20 sekund, og så hever Keita lagt på 8 av 8-1-0. På 8 sette seg fra første brukslig av dysten, og hadde gestler mer enn tropult å spille seg fram etter eknar i halvå. Atter her megnan tar ikke at halte på bolten, og til enda vi frysparsje. Og på 8 linnon en avvis i herre ved navnen Øssel Hansen. Hesa fer etnan tog vi på 36. Stort undan halvleik trøsta Toftamenn så atter på 36. Urslit i hesa fer at Paul Johannes Justinesen får kasta seg fram etter bolten 2-0 til på 8. Høtti hekt lekt nyrre til på 36 ta i færre vær til halvleiks. Og leie gjørs ikke bedre at de kvite ta i klemmet matras spiller bolten beint for fødsnar av Keita, som legger inn til en pura frujan Nenad Stankovic, 3-0 og distren i avgjørger og en 17 halvleiker i våre særlig gammal. Det som etter hver av distren mynte mest om en frutjadagsvenning, her kvartjen Alinon tømte et la vilde letja Maja 4. Her vi vinner på 8 en fullt oppebarna 3-0 sier av på 36. Vi kunne at alle møttes topprobotner, og har bekommet gode måliger fra første bruksle. Holvantøymen i disten. Rasmus Nelse, her i Milan Kulic Hakstor, 1-0. Kulskje Vestersver av kjøttatter. Flosko fra Tampa, Javløyker 8-8. Habjørner vil du være via til å ringstøva, med målverdet. Først 1 minutt 17. Bjarten Jørgsen vil kjente sted, og Bøttes myk ser så stuttlinjen Kulskje Vestermålet til 2 år. Det som lærer om agent i disten vær, at menn la og skatter av Vøtli i Høylund, det så helt alvarsett ut til 2 år. Men hilde to av fram av strujast. På Thomas Damlekker 4, her er Frau Benjaminsen, og så er vi har på Laksio 8, tror jeg. En annen forsver av våren med kjøtt atter, Jens Erik Rasmussen kjempe skått, og så er 3-2. Lulskje Vesterløt og Harstad i Ørnholdet. En annen for Tampa som på spill,
men Marsen David var bjerga. Det var to Hapen som ville øke om støvna. Bekke Poulsen, Bøtte rekker veldig vån av vennom, og så er 4-2. Nolkja Vester få pynt og burslyde. Torinkar Akselsen. Her er Tampa Røttonsted, så var mikromonen til 4-3. Og som også var endelig støvende dyst nå.